Når det er jul, da synes jeg det er koselig å ta fram det peneste en har i skåpet. Og ellers så har hun vel noe som står innst inne i skåpet, som er ganske mye arbeid å få fram. Men du er den så koselig å ta fram. Og er glad i alt som kommer høyt opp på et bord. Så er veldig glad i røde glass. Her har jeg dekket med det røde serviset mitt, og da synes jeg det er veldig koselig med grønn duk. Kongler, en del av pynten her. Og det er dompappe som jeg har fått av en venninne som har lagt disse her med. Og så i skåla her så har jeg faktisk, det er appelsin. Det er blodappelsin. På kjøkkenet så har jeg dekket et mer rustikt bord. Jeg har et 70-tallsservis, røde kubbjus og smijønsjostokk også. Nissekjeringene er fremme, og de røde eplene som vi ofte bruker som pynt, eple fra hagen og svibler. Vi håper å kose dere med julepyntinga, og god jul!